så opptatt av hvordan vi kan få en bedre hverdag, og hvordan vi kan få det bedre i livet vårt. Jeg snakker om folk som har fibromyalgi, og jeg har laget kurs, og jeg jobber med folk en til en, og jeg veldig opptatt av hva er det vi kan gjøre for å få en bedre hverdag. For det samme hva vi har å streve med, så må vi gjøre noe selv. Det finnes ikke en pille for alt som er ille som gjør at vi plutselig blir frisk, liksom. Så hva er det som... Hvordan kan vi forandre livet vårt? Hvordan kan vi få det bedre om vi har det sann eller sann, om vi har fibromyalgi, eller om vi har depresjoner vi sliter med, om vi sliter med dårlig selvtillit, om vi sliter med helsa vår, om vi sliter med vekta vår, altså samme hva vi sliter med. Så hvis vi ønsker oss en forandring, så må vi gjøre noe selv. Vi må rett og slett finne ut av hvor skal vi starte den, hvor skal vi begynne. Hvor begynner man når man vil gjøre en forandring? Hva tenker du? Svar gjerne med kommentar under her. Hva tenker du er liksom kluet? Hvor skal man begynne hvis man vil ha forandring i livet sitt? Kan jeg sette meg i sofaen og liksom si til meg selv at her sitter jeg og jogger godt, og i morgen skal jeg begynne å trene? Kanskje, men jeg tror ikke det skjer noe før jeg faktisk begynner å trene. Det skjer ingenting før vi faktisk begynner å gjøre noe, før vi gjør en forandring. Og vi vet jo alle sammen hva vi burde gjøre, og hva som er lurt, og hva som er lurt å spise, og hva som gjør at vi liksom, at det sitter så langt inn og får gjort noe med det da. Jeg slet selv i veldig mange år med helsa mi, og visste jo godt hva jeg burde gjøre. Jeg visste jo godt at jeg ikke burde starte dagen med kaffe og kjeks på senga, liksom. Jeg visste jo at jeg ikke tålte sukker. Jeg gjorde det for det. Det var en avhengighet. Og jeg var avhengig av de følelsene jeg levde med. Det handler om at vi har ventet oss til noe gjennom livet vårt. Enten fra barndom av eller senere i livet, så har vi ventet oss til en måte å leve på, en måte å føle på, en måte å tenke på, og alt det der, det utgjør jo på en måte personligheten vår, da. Så hvis vi skal forandre noe, må vi da forandre på hele personligheten? Må vi liksom gå til angrep på personligheten vår? Det går an å forandre på personligheten? Jeg tror det går an, hvis man vil. Jeg tror man kan forbedre ting, jeg tror man kan endre på ting. Man vil jo fremdeles være seg selv. Men jeg tror at det går an å gjøre noe. Noen ganger så trenger man hjelp. Spesielt hvis man sliter med syken og sånne ting, så trenger man hjelp. Da kan det være godt å ha en hold i. Men jeg tror personlig ikke noe på å greve i skiten. Jeg tror ikke noe på at vi får det bedre ved å fokusere på det som er dårlig. Jeg tror ikke noe på bare positive tanker heller, men jeg tror at vi må bruke vettet vårt, da. At vi må bruke fornuften vårt, at vi må bruke forstanden vårt. Og noen verktøy for å få det bedre. Å finne den verktøyen kan kanskje være den utfordringen. Men jeg tror at hvis... Altså, jeg har gått i psykiatri selv, jeg har gått i behandling selv. Da jeg var veldig ung, så var jeg så deprimert. Alt var svart. Hadde ingen lysglimt. Og da gikk jeg til psykiater en stund. Fikk medisin til og med. Og det som jeg synes han gjorde riktig da, bortsett fra kanskje medisin, men det er ikke sikkert jeg hadde kommet noen vei uten det, det vet ikke jeg. Jeg gikk på det i 1,5 år eller 2 år eller noe sånt. Det hjalp meg til å se litt lyset på livet. Det han fokuserte på, det var de gode tingene. Ja, han satt fingeren på det som var gærent, men han fokuserte på de fine tingene. Han hjalp meg til å se det som var godt. For det var ikke noe poeng i å greve i skiten. Altså, jo lenger ned du grev, jo lenger ned kommer du, ikke sant? Og når du står med skit opp til halsen, da lønner det seg å løfte haka. Ellers kan det bli litt vond smak i bunn. Så jeg tror det handler om å komme seg opp, løfte seg litt ut av det man står i. Begynne å tenke på en annen måte. Forandre på ting. Forandre på livet. Forandre på deg selv. Gjør, ta grep. Gjør noen drastiske skritt. Og jeg tenker at man må forandre på alt. Man må forandre på kanskje hvordan man står, går, snakker. Hvordan du snakker til deg selv. Ordene vi bruker. Det er superviktig. Og så tror jeg vi må forandre hva vi fokuserer på. Her snakket vi om det med fokus. Jeg kjente å si det mange ganger til. Hvis vi bare fokuserer på, som jeg sa i sted, skiten, og vi liksom henger mer og mer med høve, og skiten kommer lenger og lenger opp, så blir det ordentlig tungt til slutt. Så hvis vi klarer å snu det, og fokusere på det som faktisk er bra, så kan vi gjøre en ganske stor forandring i livet vårt også. Men jeg tror vi må være ganske konkret. Jeg tror ikke at det går av seg selv, og vi må også vite hva er det vi vil vekk fra, og hva er det vi vil til.
Hva det forandringen skal gi oss? For eksempel, skal du slutte å røyke? Så ikke bare å stumpe den røyken og si, nå jeg ferdig. Du har jo en vane der, som sitter i kroppen din, som du har holdt på med kanskje i mange år. Da må du jo erstatte med noe annet. Men en gang du skal slutte med en ting, så må du endre på det. Du må gjøre noe annet i stedet for. Alle de som røyker, blir også rolig av det, for den går ut og så trekker den pusten dypt. Og det blir man jo rolig av. Selv om de får røyk i seg, og røyken ikke er så bra, så er det noe med pusten deres. De gjør jo faktisk pusteøvelser, som vi andre som ikke røyker burde lære oss. Sant? Så det handler om å kanskje da gjøre konkrete pusteøvelser i stedet for den røyken. Eller finne på noe helt annet. Altså, det jeg mener er at hvis du skal slutte med noe som ikke er bra for deg, så må du erstatte med noe annet. Skal du slutte å være sofasliter, så må du faktisk gå ut av sofaen og gjøre noe annet. Skal du slutte å tenke negative tanker, så må du faktisk tenke noe positive. Jeg tror vi må, hvis vi vil ha forandring i livet vårt, så må vi faktisk gjøre noe helt konkret. Og det det kursene mine handler om. Konkrete verktøy for å få forandring i livet. Og jeg tror det så utrolig viktig å prøve å løfte seg selv da, til å få en bedre hverdag. Så koselig at du så på live. Det setter jeg veldig pris på. Kommenter gjerne under. Det setter jeg også pris på. Er du uenig med meg, så kjør på. Jeg er åpen for diskusjon. Er du enig, så synes jeg det veldig hyggelig også. Og så prates vi en annen dag. Har du tips til meg til ting du har lyst til at jeg skal snakke om, så tips meg gjerne. Jeg tar imot det. Jeg bobler over av ting jeg har lyst til å snakke om, men jeg tar gjerne imot noen mer tips. Ha en nydelig dag.